Velkommen til Radio Sotra og Andre Siden podcast. I dag er Helle med meg, kommunikasjonsleder i Equinor, Kjersti Norøy. Velkommen. Tusen takk. Tusen takk for at jeg får være her. Ja, det er jo veldig hyggelig. Snudde deg rundt rett før ferie og alt. Ja, ja, ja. Så vi har mye å snakke om. Jeg tenker litt sånn, hvordan blir man kommunikasjonsleder i Equinor? Du har jo vært der en stund faktisk også. Det... Ja, nei, det er et veldig godt spørsmål. Jeg tror det er mange veier der til da. Min vei er kanskje litt annerledes og litt utenom. Og jeg ante ikke at det var det jeg skulle jobbe med. Jeg hadde egentlig helt andre planer for livet. Så det er litt sånn tilfeldigheter da. Og jeg jobber jo i Equinor, men på Sture- og Kolsnes-anleggene primært sett da, har jeg jobbet frem til nå, så jobber jeg med litt andre ting og sånn, men jeg begynte som renholder på Kolsnes, så har jeg jobbet med litt fremover, men jeg tror det handler litt om å hoppe i de mulighetene du får da, sant? Tenke at endringer kan være muligheter. Så derfor endte det med at jeg fikk tilbud om denne jobben her for faktisk snart 10 år siden. Og tenkte at kommunikasjon, det har ikke jeg jobbet med, men det høres jo veldig gøy ut. Og... kan snakke, sant? Ja, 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 kan kommunisere. Nei, men det er jo det der å våge, sant? Altså kanskje tørre da, altså tørre også... Ja, ok, hvis jeg ikke får det til, så er det alltid noe annet, sant? Men altså, kanskje styrke også, ja, begynne på, med en ting, sant? Altså begynne type med renhold. Og så ser jeg at, jeg tenker først og fremst på de som kanskje er en jobb som det ikke er der jeg skal være. Men at dette er også en mulighet, sant? Det dukker muligheter opp med å være der ute. Ja, absolutt. Og da tørre å gå inn i noe som du kanskje ikke tror at du egentlig hverken vil eller kan, så lærer du noe der også, sant? Så du kan jo erfare at jo da, du hadde helt rett at dette var ikke noe for meg, eller du kan oppdage at det her var faktisk ganske gøy. Dette ga meg en mulighet til å gjøre noe annet igjen, sant? Ja. Åpne noen nye dører. Ja, du vinner liksom uansett, for dette er jo noe med å lære hva man ikke liker også, sant? Ja. Det er jo ikke noe du skal være i, tenker jeg. Altså, det er noe av andre ting, sant? Men nå, 50 år i år, Equinor, litt av en energihistorie som vi har her i landet, sant? Og hva er statusen litt om verdiskapningen? Altså, hva er det du liksom kjenner mest på som skjedde i de årene? Ja, det er liksom, hvor skal man begynne, sant? Men Norge har jo en unik historie her, sant? Ifra de første funnene ble gjort, og til en fant, ja, så har begynt å utvikle denne næringen, sant? Også den norske modellen, sant? Som de fleste kjenner til, som at dette er et felles gode som vi skal dele på. Det er ikke noen som eier denne olje og gassen. Dette er noe som blir fordelt ut til fellesskapet. Og så bidra til den velstand som jeg kan vel si at vi har i Norge i dag. Sant? Det var godt vi ikke byttet det mot Volvo. Ja, sant. Det var jo snakk om da en gang. I hvert fall at svenskene fikk muligheten til å... Ja, til å gjøre en deal. Men det var bra for oss da. Takk og nei, bra for oss. Nei, så vi kan vel si at den oljenæringen har vel vært utrolig viktig for Norge, sant? Skapt masse arbeidsplasser, skapt verdier, og gitt verdier bare tilbake til samfunnet, til velferden vår. Ja, absolutt. Og vi skal komme litt tilbake igjen til verdien i selskap og sånt. Det er ikke sånn energihistorien her lokalt i Øygarden. Det var sånn som jeg ikke hadde tenkt på, som er da med Kystmuseet blant annet og sånt. Men at man bare for 80 år siden så var det torv. Torv, sant? Ja. De spadde opp torv fra jorda, tørka da, og da var den eneste energikilden. Den skulle de ha til å varme opp husene sine, til å lage mat. Og det var jo strevsomt å få den til huset også, sant? Og så kom strømmen, og så kom vi inn i denne oljealderen etter hvert. Og nå er jo, altså hvis du tenker på Øygarden da, som er
ja, stor kommune i dag, men at for 80 år tilbake igjen, så når min far var liten for eksempel, så var det Torv den energikilden jeg hadde, mens nå med en leverandør til, av energi til Europa som egentlig mangler sidestykket. Der er få geografiske områder som leverer fra seg så mye energi som det vi gjør her i Øygarden, som er viktig for folk i Europa for eksempel. Ja, det er sånn som ikke jeg gjerne har med meg i dagen, som jeg ikke gjerne er bevisst på da. Men det er jo noe å være stolt av som fellesskap da. At vi klarer å skape dette her. Og da sier jeg kommune da med 40 000 innbyggere, pluss minus. Å klare å være et sånn power center da, egentlig for energi til Europa. Og det er noe unikt, så dette... Det må jo være noe som vi gjør her som er bra da, for jeg tenker på kontinuiteten og disse verdiene, sant? For vi skiftet jo til Equinor tidligere, men i det navnet så ligger jo det allerede noen føringer da på latinsk, ikke jeg skal begynne å gå inn på, men de standardene og verdiene og det å være en representant for Norge. Sånn, det er jo liksom landslaget vårt i næringslivet dette her. Så på en måte, hvordan jobber man inn de til dagen? Sant? Altså, liksom ha de standarder og verdiene som jeg leste på hjemmesiden, som da faktisk fører til stor merkostnad, og at man skal opptre korrekt til enhver tid på en måte. Nei, altså jeg tror det er helt nødvendig, og det er jo litt den norske, da å være norsk det også. Så vi vil jo gjerne gjøre ting rett, og vi har gode verdier, vi har høy moral. Og det er klart at et selskap som Equinor som opererer i veldig mange land, sant? Altså en ting er å ha de verdiene og stå for dem her i Norge, sant? Men du skal stå for dem også i et annet land som har en helt annen kultur, og det krever sitt, men det er ikke vanskelig likevel hvis du bestemmer det for deg. Så, og da er jeg veldig glad for, og veldig stolt av å ha en ledelse som er så tydelig på det, da, for der er liksom ikke noe tvil. Du skal ikke stusse på hva en mener når det gjelder de etiske retningslinjene og verdiene våre. Nei. Så da synes jeg er helt nødvendig, og det gjør at jeg i hvert fall er stolt. Men det som jeg kunne tenkt meg, og du var litt inne på i sted da, altså lille Øygarden, hvordan har vi fått dette til, sant? Og du sa noe om at dette er noe vi har fått til i fellesskap, og det er utrolig viktig, sant? For dette er ikke bare noe Equinor eller tidligere Statoil har gjort. Politikerne i Øygarden for eksempel la til rette for at vi skulle få dette til, så det handler jo om et helt samfunn som heier på hverandre og gjør de tingene som skal til for at en skal komme dit med i dag. Ja, det er noe som nystril, som jeg liker å kalle meg da. Så en av grunnene til at jeg hadde lyst til å flytte ut her også, sant, etter å ha jobbet her ute en stund, det var jo det å se det at hva man ville få til, altså som fellesskap da, at det var faktisk en samhandling som veldig mange jobber for å oppnå, men som ikke alltid er like lett å få til. Men hva er det i den strilekulturen da, som gjør det at, er det det hardt arbeidende, det å så være en øy helt ut mot havet på en måte, som har krevd sikkert mye når det var torv og det var andre tider her i landet. Er det den som er med der og så skaper dette fellesskapet? Ja, det er mulig. Det var nesten jeg som skulle stille spørsmål til deg, sånn, siden du kommer fra utsiden. Sånn. For det er ofte vanskelig å se seg selv, men jeg tror jo da at strilerne har en arbeidsvilje, da. Og gjennomføringsevne til å få til ting. Det er jo bare til å se på hva vi får til her ute, sant? Sånn, i alle deler av kommunen. Og den gangen når for eksempel Stureterminalen ble etablert, så var det ikke en selvfølge at Stureterminalen skulle komme til Øygarden. Ja, og da var jo liksom det første steget inn i oljealderen for Øygarden kommune da. Men da sto politikerne på og egentlig gjorde noen grep som man kanskje ikke hadde gjort i dag, men sørget faktisk for at den olje kom til Øygarden og ikke til
andre plasser. Ja, ja, for dette er jo, det er jo et spill det også, sant? Ja, ja. Jeg har sett den her dokumentaren, ikke, eller det er jo mer sånn, det er jo skuespill da, dramatisert, hva du skal si. Og det var jo dette spillet med Stavanger for eksempel, mm, og sånt, så du så liksom at det krever mye å få til, å få ting på plass, sant? Mm. Så, men litt tilbake til dette med kulturen da, sant? Så vi snakket litt om Øygarden kulturen, men i selskapet så sa du noe med dette med at alle er på en måte like viktig i næringskjeden, sant? Det er ikke bare toppene som skal jobbe kultur, men det er jo der, jeg tenker litt på Nils Arne Eggen i Rosenborg, sant? I idrett, sant? Så skaper en kultur, en vinnerkultur, og da er det liksom, om du er materialforvalter eller om du er stjernespissen, så har alle samme tankegang, alle drar i samme retning. Og hvordan jobbes det med i dagen på en måte? Eller, ikke hver dag, men ja. Jo, ja, ja, men det er jo de små tingene som skjer i hverdagen, men jeg tror jo uansett at det begynner på toppen, sant? Det har mye med hvordan ledelsen i et selskap og på en arbeidsplass, hva de har fokus på. Det er litt sånn, jeg hørte noen som sa at for en leder, du får som du fortjener. Du får som fortjent, sant? Altså, hvis du fokuserer på noe, så er det sånn organisasjonen blir. Mm. Men du må ville det, og du må mene det. Og det er klart at der jeg jobber, som i alle andre, altså resten av samfunnet, så er jo, dette er jo et minisamfunn, så er alle ikke like viktig. Og det viser jo i hverdagen der, sant? At, og spesielt, vi merker det jo veldig godt i koronatiden, sant? Da måtte han virkelig sette seg ned og så risikovurdere. Hva skjer hvis et helt skift blir satt ut med korona, sant? Eller hva hvis renholderne og alle blir syke? Altså, det er et maskineri her, og alle taggene er viktige, sant? Ja, det er da hashtag helheten, ja, rett og slett, ja. Sant? Og det har jo vært en sånn påminner, sant? Altså, til og med altså, i nedgangstider, sant? Så er jo det mye å lære der også, sant? Men ikke det gøy å være i de, så er det noe med å se det at, da ser du virkelig hvor viktig alle er, sant? Og men bærekraft, det er viktig for dere. Ja, det er det, og det er jo litt sånn, det er min personlige mening da, men når vi snakker om at ja, vi skal legge ned oljenæringen og sånt, det grønne skiftet. Men min mening er jo at oljen er jo den som gjør at vi kan få det grønne skiftet. For jeg tror, ja, ganske sånn betydningsfullt for miljøtankegangen, det er jo at vi har velstand og velferd, sånn at vi kan bruke energi på de andre tingene, sant? Hvis jeg er sulten, så har jeg ikke tid til å tenke på miljø, eller har ikke jobb, så må jeg få meg jobb, sant? Så det er jo velstand, og der er jo oljen inne i egentlig hele samfunnet vårt. Vi er jo en oljenasjon. Ja, ja. Vi er en oljenasjon, og vi er jo avhengig av olje og gassen, sant? Og da kommer det faktisk til å være, i mange år, enten man liker det eller ikke, så er ikke det bare å stoppe den delen av hverdagen vår. Altså, det er jo bare å tenke seg om hva man er omgitt av, og hvor avhengig du er av de produktene. Så kan man like det eller ikke. Men heldigvis da, så har en begynt å tenke fremover, altså langsiktige planer for hvordan, for alle er vel enige om at på et eller annet tidspunkt, for det første så tar det jo slutt, sant? Det blir tomt i brønnene. Og for det andre så er vi nødt til å kutte det ut, sant? For det at kloden vår vil ikke tåle det. Så det tror jeg veldig mange er enige om. De aller fleste. Jeg tror ikke noen er enige, egentlig. Altså, vi vil jo ta vare på planeten vår, så dette er jo... Men det som er så bra da er jo at nå, altså, vi har jo gode inntekter av energien som vi både eksporterer og som vi produserer her i landet. Og de inntektene som vi har, de kan vi nå bruke til å skape ny teknologi, nye løsninger, sånn at vi ikke får den energiomstillingen til. Kanskje mye fortere enn da vi hadde tenkt bare for noen få år siden. Altså det her, disse endringene har jo skjedd veldig, veldig fort nå, sant? Og det er litt sånn at det blir snakket om kode rød og
Sant? Men omstillingen tar den tiden den tar, men det er klart at er viljen der, så kan den kanskje skje fortere også. Sant? Mm. Så da, ja, vi kommer ikke utenom at noen kaller det jo for grønnvasking av oljenæringen, sant? Da og for eksempel lagre CO2. Så lenge vi vet at vi vil ha bruk for olje og gassen fremover, hvis vi da kan gjøre den mer miljøvennlig, og kanskje fjerne CO2-utslippene, så vil jo det komme alle til gode. Ja, og så er det også våge å gå for innovasjon da. Altså gjerne et privateid selskap vil kanskje ikke gå til de skrittene der for å realisere alle prosjekter gjerne, altså til det, ikke det at det, men altså det var ikke den investeringen de ville tatt da, for det er jo en merkostnad å få dette til. Så det er jo noe som kommer her i øyegården med karbonlagringen, og det er jo vindkraft og hydrogen, så det er jo ikke sånn, altså jo, den grønnvaskingen, det synes jeg er litt urettferdig da. Nå skal jeg bare si at jeg ikke betalt av Kloro for å være her. Dette er min mening, og jeg er veldig glad for at du kunne komme. Men at en ting er jo så bare å si det, men når man faktisk gjør det og putter inn de enorme investeringene det krever, så viser jo at det ikke bare, altså, handling går foran ord da, på en måte, sant? Ja, for hvis det bare handler om penger, så kunne en jo fortsatt med olje og gass og kunder og sånt, for det er jo ikke så, det er jo marginale, altså, man tjener jo ikke så mye på hverken vind eller, og når man snakker om karbonfangst og lagring og hydrogen, så er det jo hverken kunder eller et marked eller en infrastruktur for det. Så det er jo en veldig sånn usikker fase en går inn i nå, sant? Der en må gjøre faktisk, må overbevise ganske mange om at dette er lurt å gjøre. Ja, og, men jeg velger å se litt sånn pionernæring da. Ja, ja. Ja, og det er jo noe vi skal være stolt av. Da føler jeg det kommer litt tilbake inn til de verdiene og standardene da, sant? At man tar de kostnadene som kanskje på kort tid så virker jo ikke det så beste butikken da. Altså på en måte, for det blir jo et fordyrende ledd som kanskje ikke var nødvendig å ta akkurat her og nå. Men om 30 år så finner man da løsninger, sant? Hvis du ser i et litt lengre perspektiv. Ja, sant? Og da kan man gjerne da være en rollemodell for Europa eller for andre steder i verden. Ja, og da synes jeg vi skal være i Norge. For vi har ryggrad til å kunne gjøre det. Sant? Vi har gjort det godt i oljenæringen. Vi har tjent masse penger. Og vi er gode på teknologi. Vi fikk jo litt hjelp med også i starten. Vi var jo ikke de som kunne dette mest i starten når vi begynte heller. Men nå er vi gode på det. Og jeg tror at de ungdommene som tør å gå den veien og utdanne seg inn forbi denne bransjen, vil være med og utvikle dette her enda mer fremover. Sånn at vi kan være rollemodeller, vi kan vise Europa hvordan det kan gjøres, de kan se til oss. Og i tillegg så kan vi faktisk hjelpe dem med å løse en del av de problemene som de har nå for å få ned CO2-utslippene sine, for eksempel. Ja, og så er det en ting også, sant, det har vært inne på i tidligere podcaster, sant, altså snakke med politikere eller forskjellig, så er det lett også å si fra utsiden, sant, men det er jo litt sånn, jeg tenker, ja, men engasjer deg i politisk parti hvis du vil gjøre en endring eller noe sånt, men jeg tenker, hvis man er ung og man brenner for miljøet, som veldig mange gjør, og det engasjementet kan jo man få bedre ut og gjerne, men du må jobbe i oljebransjen. Ja da. Som er innovativ, og tenker, der man kan faktisk gjøre en endring. Mm. Ja. Ja, og det er jo da vi prøver å si til de unge i dag, sant? At det er fremtider, og den er kanskje ikke sånn som den har vært historisk sett. Jo, vi har en historie som jeg synes vi skal være stolt av, og så skal vi skape en annen fremtid, en energiomstilling, som vi også skal være stolt av fremover. Mm. Så ja. Det er, jeg tror ikke det er feil å utdanne seg til ingeniør, oljeingeniør eller brønnboring og brønn og prosessoperatør og
Ja, så begynner man der, og så plutselig er man kommunikasjonsleder, eller ja. Prosjektleder, eller et eller annet, sant? For dette er jo, jeg synes det er veldig fascinerende at det er en, sånn, litt sett fra utsiden, og en tung organisasjon, sånn som du sa, hjørnesteinsbedrift her i Øygarden, men når du tenker både nasjonalt og internasjonalt, så enorm. Ja, organisasjon, tenker jeg. Men samtidig kunne være så frem på og innovativ og sånn. Hvordan løser man det? Er det korte veier internt på en måte, eller litt sånn for å få gjennomført ting? Ja, det er egentlig da, men da så igjen tilbake litt. Jeg er opptatt av dette med ledelse da. Tydelig ledelse og tydelige strategier og mål, også at det blir kommunisert og formidlet og forstått helt ut i organisasjonen, sånn at ikke folk bare jobber med sitt lille prosjekt, sant? Du har denne med bygger du en trapp, eller er du med å bygge en katedral, sant? Ja. Så du må vite at du er en del av den katedralbyggingen. Mm. Så, og da at selskapet har en sånn tydelig retning, da, sant? Både i forhold til at vi skal være karbonneutrale innen 2050, sant? Altså netto utslipp. Så tror jeg at det er lettere for oss å vite hvor vi skal, sant? Å være med på den reisen, så får det der engasjementet også til å gjøre forbedringer, da. For vi blir oppfordret til det. Det er ikke, altså beskjeden er jo, det er ikke nok å bare gjøre jobben sin, du skal faktisk forbedre jobben din, sant? Ja. Det er jo passende for de som har litt drive og sånt, men det er jo noe for alle der da, at et ønske om mer, jeg føler det er litt sånn, jeg som snakker så mye psykisk helse, så er det jo godt å ha en vei å gå, altså, sant, at det er muligheter, for det er jo tungt å jobbe et sted der man gjerne, her er jeg, ja, sant, og det er lett for, ja, og lett for å gro fast, og, altså det er jo i forhold til folk som jeg kjenner også, sant? Som har vært på steder de ikke har hatt lyst til å være, sant? Men det å vite at du går på jobb, så får du kanskje mer mening da, med at det skjer noe fremover, at det er muligheter. Ja, ja, for det er jo at det er en forventning til deg om at du faktisk skal se etter de mulighetene, og at du skal bli lyttet til når du kommer med forslag, sant? Så det tror jeg er givende for arbeidsmiljø. Ja, jeg kjenner ikke giret, har du jobb til meg eller noe? Ja, kanskje. Nei, jeg, og litt det med kostnad, sant? For dette oljenæringen, som kanskje er internasjonalt, sant? Så er det veldig kapital. Mm. Men det som kanskje ikke blir tenkt på her i Norge også, det er at vi faktisk velger vekk litt grann kapital, da, sånn som jeg forstår det, i form av produksjonskostnader, sant? Jeg husker jo for noen år tilbake når oljen var nede i $17 eller ja. Ja, men da er det nesten sånn vi produserer med minus, for vi har valgt å ta grep for miljøet, for HMS, for forskjellig, sant? Og det viser jo da at jo da, vi skal jo tjene penger, men det er verdien igjen, sant? Ja, og det så Equinor som Norges, altså jeg vet ikke hva det var du kalte oss, lokomotivet eller, ja, ja. Men det er klart at vi har samfunnsansvar, og da må vi ta på alvor, og det gjelder jo både med hvordan vi hva strategier vi legger for selskapet, sant? For vi skal jo fortsatt serve det norske samfunnet med inntekter, men også miljøet, sant? Og så tenker jeg at ja, det samfunnsansvaret, det må vi ta på alvor. Og det er jo det som gjør det givende også å jobbe i en sånn bedrift der du har så mange muligheter. Ja, og jeg husker når jeg var yngre, så skjønte jeg aldri hvorfor det var så mye reklame for Statoil. Jeg tenkte liksom at her, altså når jeg var ung, ungdom, sant? Så jeg tenkte liksom sånn, for det er så mye reklame for de må jo tjene penger uansett. Ja, har de noen produkter selv? Ja, men altså, den oljen går jo av seg selv. Men jeg ser jo det at det der, innen den markedsføringen, så er det jo klart det at det vil jo ha branding og alle de tingene som vi vet, men så er jo det noe med det sosiale ansvaret, og det er jo dere langt fremme, og det er sant for meg som brenner for ungdom og fremtiden og psykisk helse, sant? Så er den med morgendagens helter, sant? Altså det er noe helt spesielt, synes jeg.
det dere gjør der, og i alle fall også i form av realfag, og så tenker jeg med koding og med Lego League, for dette er helt nye, altså det er ikke så ofte jeg hører om de tiltakene, eller de prosjektene der, sant? Nei, og det er jo for da at dette er kompetanse som vi trenger i fremtiden, sant? Det sitter jo det sitter jo masse dinosaurer rundt omkring i Equinor som kan veldig mye om, om mange ting, men så man er ingenting om koding, sant? Og det er klart at dette er jo utrolig viktig at ungdommene, de kan jo sånne ting. De har det jo fått det inn mer eller mindre med morsmelke, sant? De spiller spill, og de er jo teknologer ifra de eliten av, sant? Du ser jo da de sitter på iPad og de er babyer og scroller, sant? Ja. Åpner du i bok, så sitter de fortsatt og scroller. Ja. Så da å rette fokuset mot både realfag, sant? Du får jo ikke til da store teknologibedrifter får til uten at du har folk som er gode i matte og fysikk og naturfag. Mm. Så alle kan ikke jobbe med kommunikasjon, da har det ikke blitt mye nei. teknologiutvikling. Nei, det kan være snakk om det, sant? Ja. Så det er utrolig spennende, sant? Og da å få jobbe med barn og unge og jobbe i lag med vitensenterne rundt omkring i landet, med First Lego League, sant? Se det engasjementet som disse ungene har når de får til, sant? De sitter lenge og programmerer på en sånn robot, og så går de ut og så får de roboten til å flytte en ting, Lego-brikke fra en plass til en annen, og så er det jubel og applaus og heier på hverandre. Det er utrolig gøy å oppleve. Ja, og vet du, du går inn og sponsorer fotball, og jeg liker jo fotball også, sant? Men det er jo ikke bare fotballspillere i landet våre selv, sant? Det er jo det jeg liksom brenner litt for, sant? At vi trenger alle, sant? Og så er vi forskjellige personlighetstyper. Og da at du kan gjøre noe som kanskje har et stigma for seg, og jeg husker når jeg var liten til, altså, jeg på barneskole var sånn PC-nørd, sant? Men et par av de som vi kalte PC-nørder, de er veldig, de er ikke det i dag. I dag er de liksom helt der oppe, sant? Og det er jo en ny verden, og tidene forandrer seg, sant? Og så kunne være med og så bygge mot det på en måte stigma, sant? For dette, jeg sa ikke det for å være slem nå, jeg så bare sier det at hvordan man er når man er 13 år, kanskje, som gutt som sitter veldig mye på rommet sitt med en flink viralfag og alt, men kanskje ikke våger å gå ut der. Men kanskje du også får den selvtilliten gjennom Lego League. At her gjør jeg noe kult også, sant? Det tror jeg er viktig å få opp den. For jo, gjennom realfagen er det jo ufattelig mange kule yrker nå. Ja, altså ja. Innen forskjellig IT og utvikling, og det er jo der fremtiden på mange måter ligger, sant, og energi. Ja, og jeg må jo si, jeg har jo stor respekt for deg som er god på de tingene, da, for det er jo noe jeg er forferdelig på selv. Jeg er ikke god i matte, og jeg liker det ikke heller, sant? Og det er klart at skal du klare å... Og da slår meg ofte hvis jeg er ute og går, for eksempel ute i anlegget på Kolsen, så jeg vet ikke om du har vært der, men hvis ikke så er du, har vi invitert en tur. Og så ser du alt, altså det er jo stort, sant? Det er rør i alle retninger og ventiler, og alt dette her henger sammen. Altså det er kilometer på kilometer med rør og utstyr. Og så at noen har liksom funnet opp dette her og tenkt på at det må være akkurat sånn for at det skal fungere, da blir jeg veldig fascinert, sant? Ja. Så det er jo klart å finne deg, altså alle er jo gode på noe, men å finne deg der unge er noe som er god på de tingene der, og få fatt i deg, og få de til å forstå at de er en ressurs. Ja, og det er jo ikke, kanskje så lett å se på type ungdomsskole eller videregående skole, sant? Og det, jeg har jo jobbet med mange av de som på en måte har falt utenfor, sant? For utenforskap, sant? For i ungdomstiden så er jo kanskje ikke det du tenker på hva jeg skal gjøre om 20 år. I hvert fall ikke jeg da, kanskje noen som er strukturert i tankegangen der. Men da også vite det at ja, ok, men jeg også trengs. Sant? For det er jo lett det at hvis du ikke har venner, sånn, flokken er jo ekstra viktig i den ungdomstiden, sant? Ja, veldig viktig. Ja, og da, men det er jo de vi trenger, sant? For det at vi er gode på å preke og lage podd, sant? Men vi skal lage de kilometerne med rørene. Det er ikke mye verdiskapninger, da. Nei, det er ikke det. Så det at det er fokuset, sånn. Men jeg har fått et godt eksempel på det, da, for det at...
vi har hatt over noen år et veldig godt samarbeid med Øygarden ungdomsskole fra Sture Kolsnes. Og da har vi vært på skolen og hatt litt sånn foredrag og dialog med disse ungdommene om ulike temaer, men fortalte de både om disse anleggene, hvordan de fungerer, og både om miljø og klima har vi snakket om, og forskjellige ting. Og så har de da hatt en periode på 2-3 veker der de skulle jobbe med et av de temaene. De skulle få velge seg ut et tema da, og så har de kommet da til oss i Equinor, og så har de hatt framføring og presentasjoner av det de har fordjupet seg i. Ja. Og det som overrasket meg veldig var jo at hvor forskjellige ting de hadde fordjupet seg i. Og det var kanskje ikke akkurat det vi hadde presentert heller, men de hadde funnet noe av det som ble sagt. Så det synes jeg var interessant. Jeg husker spesielt to gutter, de hadde fordjupet seg i hvorfor heter oljefeltene da de heter? Hva er den røde tråden der? Ja. Og da var jo ting som ikke vi egentlig kunne noe særlig om heller, sant? Så det var utrolig interessant å høre på da. Ja. Det er jo der nyskapningen ligger på en måte. Ja. Du må trigge noe, og så ser du hva du får ut av det da. Sant? Ja. Det der med nyskapningen også, sant? Det er jo derfor man har en type brainstorming. Mm. Det er jo for det, men da må det være en atmosfære eller en kultur for at man tør å si det. For av og til så er det den så sprø ideen som er riktig. Av og til så er det den som jeg tenker gjerne, av og til det sprø, sant? Så sier jeg en ting, og så spinner du videre på den, og så kommer du frem. Sant? Mm. Så gi næring til det, den kreativiteten er viktig altså. Sant? Og da trenger vi disse nye inn på banen, sant? Mm. Så ser at det er en plass for dem. Og det er jo sånn som vi utfordrer også. Er etablert også. Nå er ikke Equinor, men altså i alle næringer. Ja, ja. Mm. Det er viktig da. Ja, å få inn det. Men når du jobber med, altså du tenker lokalt her også, så er jo det en del av oppgaven din, altså det er jo oppgaven din, sant? Men du har jo et sånt samfunnsoppdrag, hva er det du sa? Du leder. Ja, ja. Ja, en sant samfunnskontaktrolle som jeg har da, som en del av den jobben min. Mm. Og det er jo kanskje den mest spennende delen, synes jeg da, sant? Ja. Så, og det er klart som en bedrift som tar stor plass i et lokalsamfunn, på godt og vondt, sant? Mm. Vi skaper jo masse arbeidsplasser og verdier for, og ringvirkninger og sånn. Men samtidig så, ja, det er økt trafikk, og det er av og til litt fakling, altså du, ja, der er på godt og vondt, så sier jeg. Så da er det jo viktig å ha god dialog med både naboer, og det som, sant, de som bor rundt, og lag og organisasjoner, og ikke minst kommunen, sant, tatt og god dialog med kommunen, sånn at vi kan både snakke om ting, og rette opp i ting, og forbedre ting, og så har vi jo, som jeg har vært inne på dette med samfunnsansvar, sant? Vi har støtteordninger, altså vi støtter lag og organisasjoner med forskjellige, med midler da, sant? De holder på med gode prosjekt, så de kan søke på. Så det er jo veldig kjekt. Også ikke minst den gode dialogen som jeg har med naboene våre. Ja. Den er utrolig viktig, for at jeg vil at det skal være lav terskel for deg å ta kontakt med Equinor. Vi skal ikke bare være et store Equinor som er vanskelig å få fatt i, sant? Ja, for det ser man gjerne fra utlandet der, at store bedrifter kommer inn i små samfunn da, sant? Jeg har sett et par fra USA som bare kjører de i løpet sitt uten omtanke, uten noe å bry seg med. Og det er jo sånn jeg tenker, jeg liker bedriftstørre, altså verdien igjen, sant? Vi snakker mye om de med det, og faktisk, hvem vil vi være? Mm. Det er jo det du må spørre deg, altså vi føler, det er jo samme som individer det. Hvem vil jeg være? Vil jeg være den som går rundt og kjefter på alle, og bare skal ha det på min måte? Eller skal være den som prøver å skape noe med andre, sant? Og det synes jeg er fint, at det var de korte veiene. Ja, og det tror jeg er viktig for at de vet hvem de kan ta kontakt med, og at vi er tilgjengelige for dem og svare så åpent som vi kan. Vi har jo ikke alltid alle svarene vi heller, sant? Men det er jo noe med å være ærlig på det og åpen på det man kan. Og litt bråk ble det med når du skulle lage noen kilometer med rør også. Ja, da litt bråk ble det, og det er ikke alltid vi er enige kanskje, sant? Nei. Så
Det viktigste er i hvert fall at vi kan kommunisere, da. Kommunikasjon, sant? Kommunikasjon, det er der du er. Så, når du får lov å være med og plukke ut, er dere en gruppe da, eller er det deg som får lov til å være med? Hvor gøy er det å få ta de telefonene etterpå da? At, jo, det er grådig gøy da. Nei, vi er jo en liten gruppe da, som er med og diskuterer seg gjennom gode søknader og bestemmer sånn. I lag da, hvem som skal, så jeg er med i den komiteen, og så får de jo da beskjed om at de har blitt plukket ut, for eksempel til, hvis de har gode prosjekter og søkt om disse 100 000, som du kan søke om enten 100 eller 10. Og da tar jo vi en dialog i etterkant, sant? Og så gjør vi igjen litt stas på de rundt en utdeling og formell utdeling og sånn, så det er veldig gøy. Ja. Er det sånn at man får med, altså må man være organisasjon eller lag for å søke om de midlene, eller kan det for eksempel være en, tilbake til ungdommen igjen da, sant? Jeg synes jo vi gjør veldig mange gode tilbud for ungdom, men jeg tror jo at ungdommen har vel så mange gode ideer til hva de egentlig trenger også. Er det sånn at, at de kan søke, eller må de starte en type lag eller organisasjon da? Ja, du må være tilknyttet en lag og organisasjon. Da må du jo, du må ha et organisasjonsnummer. Så det er litt sånn krav rundt en sånn søknadstildeling da. Og så har jo Equinor også valgt å fokusere på barn og unge, tiltak for barn og unge, sant? Så det er mange gode tiltak som ikke kan søke, men sånn er det nå. Nå har vi i hvert fall valgt ut barn og unge som målgrupper da. Men så der er jo grendalag og bygdelag som har fått i denne omgangen, sant? Og de jobber jo med tiltak for ungdom, og jeg håper jo og tror at de tar med ungdommene på råd når de, før de lager til, sant? Og de har jo gjennom ungdommer selv, så de vet jo litt hva som trengs da. Så det trenger ikke være en sånn stor organisasjon, men det må være noen som er etablert da. Ja, og det er jo liksom den, jeg synes jo det er fint at du får den der, for du tenker fort at det er det største som alltid går foran på de midlene også, men altså det er jo, det er mange som gjør utrolig mye fint arbeid der, og det er jo frivillighetens år i år også. Ja. Og vi fikk jo være frivillige da, ute på Strilasløyf og sånt, og du ser jo den gode følelsen det gir å være en del av den frivilligheten også. Det er utrolig viktig, og det der med frivillig arbeid og dugnad, det kan jeg egentlig ikke få løftet nok fram, altså. Jeg tror ikke vi får til det vi trenger å få til hvis ikke vi har den frivillige innsatsen. Da engasjerer seg i et eller annet. Noen av oss klarer jo å engasjere seg i alt, men jeg tror ikke det er nødvendig for alle, men i hvert fall engasjere seg i noe. Finne noe så du kjenner at dette gir meg noe. Og i hvert fall prøve også, for det er ikke sikkert at du vet det før du har prøvd det heller, hvor folk ikke sier deg igjen. Og jeg ser jo det, at hvor mye etter hvert som har jobbet i organisasjonsliv og sånn, så ser jeg jo den verdien, sant, fra barnedans til kor til speideren til altså alle disse tingene. Så dette er jo det å være en del av den landsbyen også, sant? Og det er jo selvfølgelig mye er jo driftet på de oljepengene, sant, som da renner ut i samfunnet, men også det er jo det engasjementet som teller, for det er jo, vi er jo mennesker, sant? Så vi må hjelpe hverandre. Penger kan bare gjøre en viss del av den jobben som må gjøres. Best må gjøres av folk. absolutt. Så, på vei fremover nå for deg da, hvordan blir det, og altså nå er det høsten er kommet og er i gang, men hva er liksom målet dine for å forbedre litt noe sånt, så du har med i hverdagen? Ja, det var et godt spørsmål. Nei, jeg er jo så heldig nå at, hvis jeg skal snakke om jobb nå da, sant? Jeg er jo så heldig at jeg i tillegg til å ha vært kommunikasjonsleder for disse to anleggene her ute nå i snart 10 år, nærmere seg, rett over jul, så har jeg også fått lov å begynne å jobbe med litt andre oppgaver, som lav karbon, altså karbonfangst og lagring. Så jeg støtter jo dette Northern Lights-prosjektet med kommunikasjon. Utrolig spennende, så da har jeg tre muligheter om morgenen. Jeg kan enten kjøre til styrterminalen,
Jeg kan kjøre til Golsnes, eller jeg kan kjøre til Northern Lights, og så ha dagen min der. Ja. Så det er utrolig spennende. Flott gjeng som jobber der. Så det... Jeg er veldig interessert i disse her nye energiløsningene, og den energitransisjonen som jeg velger å kalle det. Da noen kaller det for grønne skifte, men jeg kaller det for energitransisjon. Mm. Så jeg, målet mitt er å lære meg mest mulig om det fremover, sånn at jeg kan bidra og være en støttespiller til de som, disse flinke folkene, ingeniørene og disse som er gode i matte, og som sitter og planlegger hvordan kan vi få til dette her. For der er ikke noe marked der ute, der er ikke noe kunder per i dag, vi har mange vi skal jobbe med fremover. Så det er vel egentlig mitt sånn personlige mål da, for å få liksom bli bedre på de tingene der. Forstå det bedre. Ja. Og så når jeg hører den, liksom, den historien din, så er det nesten sånn inspirasjonshistorie også, sant? Og litt sånn selskapshistorie også, sant? At det begynner med der, på gulvet kan du si, og så jobber man seg opp og blir sett, våger selv. Og sånt, og det viser jo kanskje litt av hva selskapet du jobber for står for også, sant? Ja. At du tror på de som er med på laget. Ja, og det er vel egentlig ingen begrensninger på hva du kan, altså hva muligheter du har hvis du bare vil. Og det er tilrettelagt for at du kan si hvordan vil jeg være, hvor vil jeg være om 5 år eller om 2 år. Så blir det tilrettelagt for deg, også hvis du virkelig vil og tør å si det. Ja, så det her er det bare å søke jobb der ute og rekruttere og sånn. Altså i form av rekruttering da, så er vel dere mye ute også, og må vise dere frem. Ja. For det er vel ikke alltid å nå de rette folkene sånn, kommer i søknadsbunken, eller dere vil kanskje ha en spesiell type inn. Ja, da, det er klart at det er jo av og til sånn at det er visse typer fagkompetanse man trenger. Det kan være innenfor ingeniører, eller, og de vokser ikke på tre. Og så ligger jo vi ikke veldig sentralt heller i forhold til kanskje storbyen Bergen, sant? Sånn at da å få folk til å pendle til Øygarden hvis de bor i Bergen, så kan det være vanskelig, sant? Så da må du ha... Men med en gang de kommer, så angrer ikke de. Så nei, de er det er ingen som angrer på å komme til Øygarden. Og så kan de jo flytte til Øygarden, sant? Ja. Ikke da, ja, det er bare en som sa til meg det, at det er sånn lifehack det. For i hvert fall hvis du eier hus i Fana, ja, så selger det og så kjøper ut her, så han hadde jo fått 10 ganger flottere hus her enn det, sant? Så det er en liten sånn lifehack. Jeg er litt patriot, skjønner du, ja, sant? Ja, men det er jo blitt det, vet du, sant? Det er en sinnsstemning. Ja, det er en sinnsstemning. Tusen takk for å kunne dele denne tiden med deg, og at du kom inn om Kjersti Nordøy, så dette... Jeg håper vi kan gjøre igjen kanskje en gang. Hvis det er folk som vil søke organisasjoner og sånt, hvor går de inn da? Da er de inn på equinor.com, og så er det en link der til, tror det heter sponsing, og så er det noe som heter støtte, og støtteordningen. Ja. Og det er i april og i oktober du kan søke. Også morgendagens helter, der kan man finne også hvor man kan engasjere seg eller bli med under der da. Ja. Ja. Tusen takk igjen, og denne podcasten kan du høre i helhet på Spotify, og du kan se oss på YouTube her, hvis du ønsker det. Følg også podcasten på Facebook og Instagram. Sjekk også ut podcasten som jeg har for Verdensdagen for psykisk helse sammen med psykolog Kyrre Dyregrov, og så er vi tilbake igjen neste uke. Tusen takk for at du lytter, Kjersti. Tusen takk. Takk for meg.